Markus og Martinus er våre lørdagsgjester i kveld. De topper hitlistene både her i landet og i Sverige. Og i dag har de samlet to fulle hus i Oslo Spektrum. Ja, vi har besøkt tvillingene hjemme i Trofoss i Nordland. Der får guttene gå i fred, i motsetning til når det viser seg andre steder. Hundrevis av fans i kø utenfor en bokhandel i Oslo. Alle venter på å møte sine to største helter. Hvorfor tror dere selv at dere har liksom slått så an? Vi prøver jo å være så hyggelige mot fansen som mulig. Fansen betyr jo alt for oss. Ja, så liksom, kanskje det er derfor at vi er så hyggelige med fansen. Og for dere som lurer på hvor populære disse gutta egentlig er, her er et klipp fra da de skulle spille konsert i Finland. Men la oss spole litt tilbake. Hvordan starta egentlig dette? Her er Markus og Martinus, forklarer Markus og Martinus. Hei, jeg heter Markus. Og jeg heter Martinus, og ikke Martinus, som mange kaller meg, men Martinus. Vi er enegga tvillinger, og vi er 14 år gammel. Ja, og det vil si at jeg er 15 minutter eldre enn Martinus, mente. Vi har alltid likt å synge og danse, og når vi var 9 år gammel, så sa noen at vi burde melde oss på MGP Junior, og da lagde vi sangen To Dropper Vann. Når vi fikk vite at vi var med på MGP Junior, jeg trodde ikke nok å få det når han sa det. Og så vant vi hele konkurransen og kom inn på VG-lista topp 20. Og så, Martinus, du må være stille, vær så snill. Og så slo vi gjennom med sangen vår Elektrisk. Du er elektrisk, du gir meg støtt når jeg tenker på det. Og så har det blitt bare mer og mer. Vi har gitt ut bok, vi har holdt konserter over hele Skandinavia. Og nå har vi sluppet ut et album på engelsk og en TV-serie og en film som kommer ut på kino i januar. Men først skal vi gjøre det vi har gledet oss til å gjøre i over et år, og det å fylle Oslo Spektrum. To ganger. Det er 4 dager til konserten i Spektrum. Vi er på vei til Trofors i Nordland, et tettsted med rundt 800 innbyggere. Det er her Markus og Martinus har vokst opp. Her bor de når de ikke er på turné. Martinus kommer hjem fra skolen. Mens Markus, som snart skal opptre foran flere tusen fans, er syk. Pappa og lillesøsteren min har vært forkjøla, så jeg er blitt smitta. Og jeg håper vi er friske til Spektrum da. Har dere kontroll på det dere skal si på lørdag? Det er imellom låtene. Jeg prøver nå. Jeg er blitt på manus. Det er veldig rart å være i den situasjonen der du har dine to 14-åringer som står på store scener i hele Skandinavia, og det er på tusenvis av folk som står og syns at de er fantastiske. Da kjenner du inn i det at ja, du blir jo veldig, veldig rørt. Ok, så hvor mange har vi fått i dag? 18, 19 To vanlige brev, og så 28 fanbrev i dag. Så, er det liksom vanlig? Ja. Vi får rundt 500 fanbrev i måneden. Dette er fra Italia, dette er fra Sverige. Hey Marcus and Martinus, I'm Aileen and 12 years old. I love you so much. Sorry for my English, please come to Bremen in Germany. Or Bremen. Men hender det noen ganger at dere kunne ønske at dere var to vanlige 14-åringer som ikke var popstjerner? Nei, da er det veldig kjedelig, tror jeg. Jeg tror det, altså. Hva hadde dere gjort da, tror du? Spilt fotball. Er det her riktig? Er det lurt? Er det bra? Det er jo, det er vanskelig å si. Men samtidig så kjenner
kjenner vi inni oss at vi ønsker å la de få lov til å leve ut den drømmen de har. Hvilken sang da? Skal vi ta det med Hanna? En del av hemmeligheten handler om kontakten de har med fansen på sosiale medier. Her legger de ut en sang på det sosiale nettverket Musical.ly. Skriv til siden. 10 minutter etter klippet er lagt ut har gutta fått 25 000 likes. Når denne saken lages har klippet over 194 000 likes. Det er veldig rart at å tenke at vi er bare 14 år. Så. Hvorfor det? Hvor mange er det som får lov til å oppleve det vi gjør på den alderen her? Det er jo helt utrolig. Generalprøve i Oslo Spektrum. Dagen før den store dagen. Men Markus er enda ikke helt i form. Manageren deres tror likevel at alt kommer til å gå bra. Markus han leverer alltid. Så vi tar noen forhåndsregler. Men jeg er helt trygg på at det kommer til å bli en kanonbra konsert. Og så var den store dagen her. 7500 elleville fans venter på to 14-åringer fra Trofors. Hvor lenge orker dere å holde på, sånn som nå? Så lenge som fansen vil, så lenge som vi vil håpe. Ja, vi har jo ikke blitt noe lei.